Vi er i Belgia. Det er dagen før sesongåpning på morgendagens heltelandslaget. Når vi kommer hit, det er den bakken som du ser. Den er ganske seig, og så er det smalt der. Fredrik Finnesand er fotballspilleren som ble syklist for bare 2 år siden. Her er det Fredrik Finnesand. Dette er VM-debuten. Han blir jo bedre og bedre, det er jo ikke ingen tvil om. Formen den er veldig bra, og jeg er sterkere enn det jeg var i fjor. Jeg har en god følelse, så jeg tror det kan bli bra. Altså. Den fysiske formen min tilsier at det skal være mulig for meg å få til en topp 5-plassering, men det krever jo at du gjør alt rett underveis i rittet, så det skal mye til for at ting klaffer. Nei, men det må vi ut og glede dere. Ikke sånn halvstøting er ikke noe vits jeg bruker krefter på. Det er all in. Nå begynner løpet. De har fått beskjed om å være i front fra her, da. Så får vi se om de klarer det. Da. Ny crash. Luxembourg, Nederland, Spain. Så er ikke Norge. Her ligger det mange. Ingen nordmenn, bare følg med så dere... Jo, da visst faen er Fredrik der. Ut. Hvor er guttene nå? Har han reist, eller? Han har stoppet her og fått meg nå. Han har stoppet hos deg, ja. Ok. Han er svimmel og sånt, så jeg har fått ned nå, så han sitter og finner meg. Kan du spørre bare hvilket sykehus de tar med til? Ja, det skal jeg. Ja, supert. Stakkars gutt. Rittet er over nærmest før det har begynt for Fredrik. Men resten av gutta på laget kjører det de makter. Så må du bare komme deg fram så fort som mulig! Men først over målstreken er amerikaneren Quinn Simmons etterfølt av 2 briter. I hovedfeltet spurter Zacharias Løland inn til det som blir den 5. plass. Det gikk egentlig hardt hele veien. Det gikk veldig fort i begynnelsen. Jeg tror vi hadde 46 i snitt kanskje, første timen. Og jeg ble jo nummer 2 i spurten bak, men det hjelper ikke det når det er 3 stykker foran. Jeg satt topp 10. Så var det en som velta på siden av meg, og så dro han med seg meg dessverre. Og før det slo jeg hovedet skikkelig og var datt litt ut en stund der, så jeg måtte på sykehus og bare ta en CT-scan og sjekke at alt var fint. Og det var normalt, så sikkert bare en lett hjernerystelse.